Missing someone, love with all your heart. Hei og velkommen til en ny video. Nå føler jeg meg endelig litt bedre enn... Jesus, hva er det rotet tilbake her? Jeg føler meg heldigvis litt bedre nå i dag enn det jeg har gjort tidligere. Dere som vet og har fulgt med på kanalen min og sånn vet at jeg har vært syk en stund. Men nå er jeg litt bedre. Prøvde å filme i denne delen siden jeg har fått et sånn fantastisk ring light. Kjøpt selv, har ikke fått. Eller på en måte. Så da har jeg lys her. Enkelt og slett. Jeg har fått en stor pakke fra Junkyard. Det er derfor jeg sitter her med en kniv. Så det blir en stor Junkyard unboxing. En stor Junkyard unboxing. Det sa jeg. Og før vi begynner å åpne pakka, så har jeg en rabattkode til dere. Så hvis dere bruker rabattkoden AMALIO20 med store bokstaver, så får dere 20% avslag på alt utenom deals, kampanje og salg. Og så må dere ha kjøp over 500 kroner. Så da kan vi egentlig bare hoppe inn i the video. Ser dere jeg sminka meg litt fancy i dag, eller? Det første jeg ser er noe lilla. Gotta open it. Og det er en sånn super kul cardigan som har sånn sykt deilig pusestoff. Og jeg har blitt veldig mer glad i farger nå. Jeg har jo bestilt litt klær som har litt mer farger og litt sånn der. Og er ikke den her bare super nydelig? Den matcher jo nesten til med den genseren jeg har på meg, på en måte. Den matcher øynskyggen min, så kanskje den her jeg skal ha på meg i dag. Who knows? Men den var sykt myk. Den er fra Junkyards eget merke. Det er en sånn cropped cardigan som jeg har i størrelsen small. Åh, den her gleder jeg meg til å bruke. Jeg skulle ønske dere kunne kjenne det stoffet. Det er så mykt, og jeg bare elsker denne lilla fargen. Jeg elsker jo lilla, som dere vet. Hihi. Jeg vet ikke, den her var sånn perfekt. Den her kommer jeg til å bruke. Åh, så jævlig fin. Wow. Thank you. Neste er en brun lue fra Hellas, hvis jeg uttaler det riktig. Og den her er litt spennstig, for den har sånn flisstoff. Men jeg vil egentlig bare ha en brun lue til å matche med alt det andre brune jeg har blitt helt obsessed med. Of course, som alle andre. Men ja, den var bare, den ser sånn her ut. Kan ikke akkurat prøve den nå, siden jeg fiksa håret mitt sånn. What's this? For sunny days and hangover afternoons. Ah, that's your belly. Of course. Yes, I'm hangover right now. Nei, det er jeg ikke. De her var sykt kule. I like them! Så solbriller er så smak og behag. Man vet ikke om de passer egentlig før man har bestilt hjem og prøvd dem. Men jeg synes de her passet her, egentlig. Jeg synes de var fine. Og de er resirkulerte, så de her var vannflaske før. Hvor kult. Hør snyggt, hør cool. CHPOBrand.com. Tjpå! A brand. Ja, ok. Is this what I think it is? Yes, it is. Det er en sykt fin bralette som jeg håper passer tuttene mine. Jeg bestilte den i ekstra small. Som sagt, because I have small boobs and I love them. It's my type. It's my boobs. Men da behøver man også litt mindre BH-er, så klart. Så jeg håper denne passer. Stilen på den så veldig kul ut, og så er den jo veldig sexy da. Sexy BH. Det er fra merket Icon. Lingerie. I am still sick. Fuck being. I'm sick. Så har vi en blazer. Jeg er ganske sikker på at det er. Ja, det er en blazer fra Junkyards eget merke i størrelsen ekstra small slash small. Som er sånn her grå. En grå blazer. Jeg har jo de blazerne her i hvit, lilla og svart. Så jeg vet at de er bra. De er veldig oversized. Det er derfor jeg bestiller de en min størrelse. Hadde det vært en mindre størrelse, så hadde jeg kanskje tatt det også, men det er bare sykt fint, og jeg gleder meg til Norge åpner igjen, og man kan dra på litt eventer og fester og liksom kle seg litt. Og til våren, hvor man kan bruke blazer som jakke ute. I'm so excited. And I just can't hire you. Sykt fin. Ser sånn ut. Dere har sett det før. Dere vet jeg liker det. Oi. What? Her har jeg bestilt en Sweet Big Skate-bukse i ekstra small, i hvit. Så den ser sånn ut. Jeg elsker de buksene her, og jeg har en veldig fin oversized hvit bukse som er fra Weekday. Men jeg tenkte, det går vel bra med flere. Og så har den et Peace-merke her. Det var en liten søt detalj da. Hvis ikke så er de buksene her veldig, veldig store i størrelsen. Så en ekstra small er egentlig for stort for meg, til og med. Because these trousers are big in the size. Det er jo gutte- og jentebukser, så det er unisex. Det er vel kanskje også derfor de er litt større. Jeg vet egentlig ikke, men det er i hvert fall noe å tenke på. Og så er det straight leg og svære i beina, som jeg elsker. De her buksene har jeg i en brun og en svart fra før, og I'm totally in love.
av. Jeg kjøpte et par Ola-bukser til han Sivar i den størrelsen, eller den buksa her bare i Ola-stoff. Og han hadde de på seg her om dagen. Jeg var sånn, å herregud, hvilke bukser er det der? De så så sjukt bra ut på han. I love those trousers. Denne har jeg gledet meg til en del, må jeg si det sant. Dette er Junkyard sin close-up hoodie. Jeg husker det, for det er så jævlig fine hoodies. Denne har jeg i small, og det er en sånn, den her er grå, den er washed out. Der fikk jeg sminke på den, ikke sant? Det er en washed out grå farge, så den ser ut som at den er vasket i hjel. Og det elsker jo jeg. Altså, fittirakken, det er jo sånn vintage looking, ikke sant? Kan du holde kjeften igjen? Det er sånn vintage looking. Jeg elsker den her. Og jeg elsker de her hettegenserne generelt. De er så sinnssykt fine. Og jeg skal ha på meg den her etterpå, jeg er ganske sikker på, for å si det sånn. Åh! Jeg har ingen hettegensere som ser ut som den her. Når jeg så den på nett, jeg bare kjam. I'm sick! I'm buying this. Så har vi en liten dings her. Ja, det her er bare en helt enkel cozy sweater. Den her har jeg medium. Vet ikke hvorfor jeg tok den i medium, men ja. Og så har den en sånn V-utringning. Ja, en hvit, cropped, skikkelig myk genser. Altså, se på stoffet. Du skjønner hva jeg mener. Det er sånn... Den her er kjempefint å style med for eksempel en t-skjorte under, eller en turtleneck under, for å få frem at den har sånn V-utringning, eller en fin bralette, eller whatever. Kanskje chillen, du kan kle den opp. Altså, jeg elsker sånne her basic pieces som er sjukt deilig. Og det ser ut som at det er en sånn oversized fit på nå, og det elsker jeg. I love you. You set my soul in fire. Den har gledet meg noe ekstremt vilt til. Yay! Det tenker sikkert, oh, what the heck? Men det her, åh, kjære. Dette er en sånn her cropped knitted sweater. Den er ekstremt cropped, og jeg har en sånn her fra før, fra Sara. Den her tok jeg i ekstra small slash small. Og det her er det at du har den på sånn, og så har du på armene, og så skal du ha enten en fin topp eller en fin BH under. Og det er så sexy. Jeg elsker det. Og herregud, det stoffet på den her var mykt. Så har den sånn svære armer som jeg elsker. Altså, wow, Junkyard, you did this. Den her, jeg elsker sånne her. Og de har vært utsolgt overalt, så det er jævlig rart jeg fikk tak igjen på Junkyard, liksom. Det pleier jo alltid å være utsolgt når det er sånne type ting som er trendy, liksom. Stolt. Så har jeg en bukse, tror jeg. Ja, det her er en bukse fra Junkyards eget merke, som jeg har i ekstra small. Og det er egentlig en sånn tøy bukse, en sånn kostymbukse på en måte, tøybukse, kostymbukse. Jeg tenker at den hadde passet fint med den kosegenseren til et koseantrekk som man også kan bruke i offentligheten. Ja, den er i hvert fall beige, en sånn lysebrun farge, og er ekstremt, altså dere ser jo hvor kosebukser det her er, så den gleder jeg meg også til. Det er noe utenfor min komfortsone. Jeg pleier ikke å bruke sånne her ting, egentlig. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg bare gjør det ikke. Åh, det er en sånn supersøt sånn her som minner meg om hva jeg hadde på meg når jeg var liten baby, og det på siden, når jeg var sånn 5-6 år. Elsket jo sånne gensere med sånne frynser, og frynser der nede og alt. Og den her har bare en sol på seg. Jeg har den i ekstra small, og den er fra Junkyards eget merke, og det er bare en hvit, plain genser, som er sykt søt. Den er så sykt søt! Herregud, jeg elsker sånne ting. Det er så søt. Åh! Dette er en sånn crop top, som jeg også har i ekstra small, som ser sånn her ut. Bare har den sånn. Men bak så er den litt annerledes, for da har den dette her og noe tøyget. Bare på ryggen. Det er snykt! Jeg vet ikke om jeg får den her over hodet mitt, faktisk. Men det får vi se på. Så tror jeg jeg bestilte, ja. Jeg har Sweet Big Skate-buksene i Sky Blue, når jeg så han Sivar hadde de på. Her er det. Det er bare et par dritsvære bukser. Altså, jeg greier ikke å dy meg, og hvis før noen kommer til å spørre, altså folk kommenterer på det her i hver jævla hål, men jeg sier det seriøst hele tiden. Og det er det at jeg gir klær til både venner, familie, og til slutt, eller altså, jeg gir til Frelsesarmeen, Kirkens Bymisjon og sånne type ting, med klær, fordi de trenger det mer av meg. Og det er ikke det at jeg gir bort klær med en gang jeg får dem, det er det at jeg mer går gjennom klesskapet sånn annen hver måned for å se om jeg ikke bruker ting lenger. Så gir jeg det først til venner og familie, og så gir jeg det til Frelsesarmeen. Og nei, jeg kommer ikke til å selge klærne mine på Tice. For det første så er det ikke lov å på en måte ta pengene selv når man selger ting som man har fått sponset. Jeg gidder ikke å styre med det. Og det er mye bedre at jeg bare gir det bort til veldedige formål som trenger det. Inkludert venner mine, de er et veldedig formål. De buksene her i hvert fall, sykt fine. Elsker de. Jeg gleder meg masse til å prøve dem. Og de her har jeg også ekstra small. Den her har jeg gledet meg til. Fordi det her er en strikkagenser fra N
NY, eller NY. Det ser ut som small, som i sånn her, sånn mint, eller sånn grønnmint-aktig farge. Og den litt cropped, så den går ikke helt liksom ned på fatteren i. Den går ikke helt ned over stumpen, den går over stumpen og snuppen. Og den ser sånn her ut, strikket genser, veldig fin. Elsker fargen på den. Ja, det er det helt enkelt. Nei, den var sykt søt. Så er en siste ting. Og så er jeg ferdig. Og det her en svær, deilig fleecegenser fra Local Heroes i samarbeid med Polaroid-kamera. Så den ser sånn her ut. Altså, tenk å ha på seg den her når man ute og går tur, eller på hytta, eller hva enn. Den her har jeg i størrelsen medium. Og den ser bare sånn ut, har dritdeilige lommer, og jeg bare, jeg elsker hele den greia her. I totally love it. Så det var min junkyard haul denne måneden igjen. Den forrige skulle egentlig postes i januar, men siden jeg ble syk og pakka ble forsinket, så ble det litt problemer i sekken. Men nå har det i hvert fall fått en ordentlig junkyard haul i tillegg. Husk å bruke koden min AMALEO20 for 20% avslag. Lik videoen hvis dere likte videoen, og abonner på kanalen, vær så snill. Vi faktisk ganske nærme 200.000. Ok, talk to you later. Bye.